Nå er det sesong for kortreiste, friske norske grønnsaker. En perfekt anledning til å prøve seg på rene, grønne retter som er godt for deg og kloden. Bama presenterer Grønt på menyen. I samarbeid med utvalgte restauranter over hele landet, gir vi deg oppskriften på det grønne alternativet. Rett fra menyen. Og på Trattoria Populare er det kjent for å lage kanskje landets beste pasta. Spaghetti pomodoro er egentlig bare lette og gode råvarer. Bare gjør det så simpelt som mulig. Sviss i panna, så er du ferdig. 3-4 minutter, så har du en god pasta rett. Da. Med grønn pasta fra Trattoria Populare er det lett å velge grønt en gang i uka. Denne og andre inspirerende oppskrifter finner du på bama.no.